Hilsen på Christian. Kom igjen! Tom Reps på Lasse. Her er Lasse på andre plass så langt. Christian Fjede så langt. Kom igjen nå! Gå til hjem! Eksplodere! Kom igjen! Kom igjen! Bra! Ja, det er bra! Siden var det 5. Lasse tapper ut på 21. Ja, det er godt. Siden denne ture har da 5. Når Mattis Jorheim går inn. Oi. Ja, Mattis. Ja. Fire for Mattis. Så blir det en sjøksystem av der. Bra. Fire reps på Stian. 14. Meg, Stian! Meg, Stian, litt med en hisa. Sist nå! Ja, Stian! Stian foran Lasse. Bra! Knallbra! Rått! Bra og sant! Da synger jeg igjen! Oh yeah! Ja, vi står der liksom nå! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Ja! Kom igjen da! Kom igjen da! Men må jeg ta for å vinne øvelsen? Da må du ta to tider for å vinne øvelsen. Så er det like med Stian. Kom igjen, Mathis! 2, 1... Bra! Kom igjen nå! Norges sterkest mann! Kom igjen! Skal vi se! Sjuk i huet nå! Kom igjen! 4, 3, 2, 1... Kjør! Opp i fanget, over! Opp i fanget, så er du over! Kom igjen nå! Au! Sikta! Det er ikke den av! 16, 17, 18, 19... Opp i fanget, Egil! Ja, kom igjen! Kom nå, vær! Ja, vær! Ja, vær! Ja, vær! Ja, bra! Få inn luft! Få inn luft! Veldig bra! Sånn er det bra med! Det var lett! Hele dagen nervis! Kom igjen! Kom igjen, Vegil! Kom igjen, Vegil! Ja, samle beina! Ja, du opp deg! Kom igjen! Ja! Så jeg vil ha stående til
Litt i smerten nå, kom igjen! Bare grave! Det er kjelleren! Bare dra ut... Fordel å gå sist, hvis du får lov til å ta de 20 sekundene, vet du. Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Litt sånn typisk medelig øvelse at den alltid... Tror du skal gå bedre enn det? Ja, ja, han håper på at ting liksom...
Kjør! Kom igjen, Anne! Kom igjen! Ja! Kom igjen, Anne! 16. En til. Men du klarer litt til. En til. Kom igjen, kom igjen. Kom igjen. Kom igjen, Linda. Ja. Ja. Var det 34 rep? Ja. Det er helt bra. Kom igjen. Ja, ja. Kom igjen. Kom igjen, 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 Kom igjen! Kom igjen, Linda! Kom igjen! Ja! Skyt! Ja! Nå er det faen meg nå. Nå er det nok. Martina, 16. Det er en krisepinne. 6 på Andrine. Ja, ja. Ja, Husvinne. Akkurat ikke lett. Veldig bra. Veldig bra.